sånn. Jeg heter Katrine Nørgaard, og i dag vil jeg prate litt om hvordan du kan best mulig ta vare på dine klær, slik at de kan vare lenge. Jeg har funnet fram fire forskjellige plagg, som er laget av ulike materialer, slik at dere har litt forskjellige produkter, med ja, tips og råd fra meg, hva jeg ville gjort for å ta vare på klærne. Jeg er veldig glad i å ha klær som varer i mange år. Jeg er skikkelig glad i gode snitt, gode materialer, og synes også, som en travel dame, at det er supert at en del materialer faktisk kan vaskes i maskin. Og ofte så er det slik at det er flere materialer som kan vaskes i maskin enn det man tror, eller det som står på vaskeanvisningen. Renseri er også helt toppvalg når du skal virkelig ta vare på dine beste plagg, men noen ganger kan det også luftes. Da skal jeg finne et eksempel på dette med lufting. Dette er en klassisk Chanel-type jakke, og denne jakken her, den er laget i 100% ull. Og dere ser at jakken har en gulldekor. Den har også noen pene, delikate knapper. Særlig gulldekoren vil jo være et tema om du tar den med til et renseri. Nå er det jo slik at dette er en jakke som er laget i 100% ull, og i veldig mange tilfeller så kan du lufte en slik jakke etter bruk, og heller friske opp en gang i ny og ned med å ta den på renseri, eller hvis du for eksempel har fått en flekk på jakken. Men når du kommer til renseriet, så får du jo ofte en tilbakemelding på at du må godta og rense plagget på eget ansvar. Og det er jo fordi at denne jakken her har da en gulldekor. Noen ganger så kan det være noen spesielle stener, krystaller, andre dekorelementer som gjør at renseriet ikke vil ta på seg ansvaret for om det faller av eller om det forsvinner. I mange tilfeller kan du jo faktisk også sy på nytt. Det pleier ofte å være på innsiden av en jakke en liten pose med ekstra dekor, slik at skulle du miste noe, så kan du få det sydd på igjen eller limt på igjen. Denne jakken her er som sagt i 100% ull, og er et plagg som du selvfølgelig ikke vasker i maskin. Og det handler også om at det vil krympe, og det vil bli veldig hardt. Dette er en nydelig ullkvalitet som er flott til jakker. Men denne her vil bli hard, trekke seg sammen, hvis du skulle være så uheldig puttende vaskemaskin. Nå er det også slik at hvis dette her for eksempel da ble din favorittjakke, og du likte å bruke den mye, så må du også være klar over at ulljakker vil forme seg etter kroppen på grunn av vår kroppsvarme hvis du bruker plagget ofte. Og i noen tilfeller så kan jo det være helt topp. Kanskje jakken legger seg penere etter at den har formet seg etter kroppen din, men noen ganger kan den også få litt feil fasong, kanskje vise ut litt for mye. Så jeg ville anbefalt å bruke et sånn type plagg innimellom. Og etter hvert da bare la du få lov til å henge gjerne med litt luft imellom til neste plagg i garderobeskapet, sånn at det kan få puste og hvile seg litt imellom bruk. Ønsker du å lufte det litt, så bare pass på at ikke du henger plagget i direkte sollys. Det kan ofte medføre at plagget sin farge vil falme. Og selvfølgelig også du må beskytte mot regn, sånn at du sørger for at det henger under et tak. Det neste materialet jeg tenkte vi kunne snakke litt om, det er skinn. Skinn kom jo for fullt i motebildet for et par år siden, og ble en stor trend i fjor.
Det er også en veldig stor trend i år, og skinn går jo egentlig aldri av moten. Og gode skinnbukser, det er det mange som liker å ha i skapet sitt. Og det er også perfekt til å gå ut på byen med, eller i selskaper med. Det har blitt et antrekk som er anerkjent som et festantrekk i veldig mange settinger. Spesielt i Norge, hvor vi det skal litt til før vi tar på oss den virkelig flotte penkjolen. Dette er et skinnprodukt som også har stretch i seg. Og det sørger jo for at man får en bukse som former seg etter kroppen og sitter ekstra fint. Men det gjør også at du må ta litt ekstra vare på buksen din. En skinnbukse skal ikke vaskes. Ved de aller fleste tilfeller så holder det å rengjøre den med en fuktet klut. Og da med trykk på fuktet, ikke våt klut. Når det er kommet en flekk på din skinnbukse, prøv først med å børste bort med en tørr klut. Få sugd opp vann eller andre ting hvis det er kommet noe på buksen din. Og så prøv med en fuktet klut hvis det blir nødvendig. Og i de årene jeg har brukt skinnbukser, så har jeg faktisk opplevd at alle flekker jeg har fått har gått bort med denne fuktete kluten. Noen ganger ønsker man jo å rense en bukse. Det fester jo seg skit på et plagg, selv om man nødvendigvis ikke ser det. Og det kan være greit å kanskje ta buksen på et renseri en gang iblant. Men da er det viktig å være oppmerksom på at du benytter et renseri som har god kunnskap om skinnmaterialer, og også litt mer moderne skinnmaterialer, som mange av de nye buksene er laget ut av. Jeg tenker at det er den aller viktigste informasjonen når det gjelder skinnbukser. Det er en ting til som kan nevnes, og det er det at når skinnbuksen kommer fra produsent, eller fra butikken du har kjøpt den i, så er den ferdig impregnert. Og det kan være lurt en gang i sesongen å impregnere den på nytt. Og da finnes det litt forskjellige produkter. Det finnes de som du smører på, det finnes de du kan spraye på. Da ville jeg snakket med kanskje en skomaker, eller en skobutikk, eller der du har kjøpt buksen din, og få noen gode råd. Hvis du skal smøre noe på selv, så er det viktig at du vet hva du gjør, og at du legger litt tålmodighet inn i det, for det tar litt lengre tid. Men det finnes kremer, typ fett, voks, som du kan smøre på. Det er bare viktig at du smører riktig type på, sånn at ikke buksen blir alt for tett. Skinn har jo ofte en tendens til å være det kan være litt klamt, det kan være litt varmt, det kommer helt an på kvaliteten, om det er et kunstfibermateriale, eller om det er som denne, ekte skinn. Ekte skinn puster, det er et naturmateriale, sånn at det er litt forskjellige regler for hvordan du bør ivareta det plagget. Hvis det er noen som lurer helt konkret på noe spesielt når det gjelder sin skinnbukse, send meg en DM, så skal jeg svare etter beste evne. Neste produkt, det blir en silkebluse. Dette er en 100% silkebluse med en liten detalj her som kan knyttes som en sløyfe. Når det gjelder silke, så må du være ekstra forsiktig. Og jeg har en del silkebluser som jeg er veldig glad i og bruker innimellom. Men jeg har også en del bluser som er i kunstfibermateriale, og som jeg faktisk kanskje bruker litt oftere. I dag er det kommet så mange flotte materialer som er laget av kunstfiber, slik at de både kjennes veldig deilige ut å ha på seg, med den ekstra fine egenskapen at de faktisk kan vaskes i maskin. Nå er dette selvfølgelig forskjellig fra produkt til produkt, men går du for høykvalitetsprodukter, så er det veldig ofte anledning til å vaske produkter. Men nå gjaldt det denne blusen i silke,
Silke er jo selvfølgelig helt nydelig å ha på seg. Men veldig fort så vil jo den bli både formet og preget av kroppsvarme. Det gjelder jo både silkekjole, silkebukser og silkebluser. Så ofte så vil det jo komme folder, merker under armene og i livet, eller hvis du putter buksen utenpå blusen. Og det er fordi at silke er et naturmateriale, akkurat sånn som ull, og blir påvirket av kroppsvarme. Sånn at hvis du skal ut og være litt elegant og lekker og bare bruke et plagg i noen timer, så er jo silke perfekt. Men skal du i mange møter, skal du på reise, sitte på fly, tog, eller kanskje sitte i mange timer til bords i et bryllup, så må du i hvert fall være klar over at silke, ja, det får nesten litt sånn trekkspilleffekt hvis du har sittet stille og blitt litt varm, og det gjør man jo ofte når det er mange mennesker i et rom, så ser ikke det nødvendigvis like pent ut som om kjoler i andre materialer. Men silke må jeg si at jeg er ikke spesielt glad i å vaske, og det er fordi at vann kan sette merker, det kan komme skjolder, spesielt hvis plagget blir liggende i vaskemaskinen en stund. Så min anbefaling det er, har du flotte silkebluser, ta de til renseriet og la de få lov til å do their magic. Da vil du ha det plagget i lang, lang tid. Det neste plagget vi skal snakke om, og det fjerde og siste plagget i dag, det er en kjole som er laget i viskose. Klassisk kjole, figurene med en detalj her i livet, lange ærmer. Kjolen den er foret med et stretchmateriale som er i viskose. Det samme er kjolen. Den er også laget i kjol i viskose med stretch. Og man skulle ikke tro det, men denne kjolen her tåler å bli vasket på 40 grader. Viskose er et naturmateriale. Veldig behagelig å ha på seg. Men en sånn hvit kjole som dette, man kan jo vanligvis ikke gå med en sånn kjole mer enn en gang før den må vaskes. Både fordi det kommer flekker, og det er jo en kjole som ligger tett inntil kroppen. Sånn at man ønsker kanskje å rengjøre den litt. Som sagt, denne kan vaskes i maskin. Da er jeg veldig opptatt av å sjekke merkelappen på plagget først. Fordi, la oss si at fôret er laget i et kunstfiber, noe det veldig ofte er. Kjolen, altså selve hovedkjolen, er laget i et naturmateriale. Så kan gjerne kjolen trekke seg litt sammen, krympe litt, men selve fôret gjør ikke det. Og da kan du risikere at fôret kommer nedenfor hovedmaterialet, og det ser ikke veldig pent ut. Så, sånn som i dette tilfellet da, hvor begge deler er i et naturmateriale, så er det enklere og tryggere å putte den i vaskemaskinen. Og hvis man da bruker for eksempel en spray tan, som man gjerne gjør hvis man går med en hvit kjole, i hvert fall nå, rett før sommeren, så blir det jo fort flekker på innsiden av kjolen. Det er jo noe som går veldig fort bort i vaskemaskinen. Men da er det greit å sjekke på forhånd litt kvaliteten på vaskemaskinen. Er det en gammel maskin, så skal du være litt forsiktigere, for de maskinene er ofte litt grovere og kan være en større påkjenning på et fint naturmateriale enn nyere maskiner. Det er en kjole som også selvfølgelig kan renses. Jeg håper dette var interessant og lærerikt. Fortell meg gjerne hvis det er andre ting dere har lyst til at jeg skal snakke om å ta opp. Send en DM. Og så ønsker jeg dere alle en fantastisk 17. mai. Neste gang jeg legger ut en YouTube-video, så vil jeg prate litt mer om kroppsfasonger og hvordan man aller best kan kle seg for å få den ønskede looken. Ha det bra så lenge. Hei hei!